Husker du spillet her? Hvis du er såpass gammel som meg, så gjør du det, og det har gitt mange gode minner. Det er skikkelig sånn nostalgifølelse å se dette her igjen nå, egentlig. Men, jeg er ikke her for å snakke om dataspillet. Jeg er her for å snakke om Imperial Settlers. Det er et spill med samme navn, omtrent. Men, dette er ikke et dataspill. Dette er et fysisk spill. Det er et kort spill, skråstrekk bredt spill. Hvordan funker det? Er det likt? Er det gøy? Finn ut av det. Hello! Tingene med disse nasjonene her, de er veldig forskjellige. Den ene nasjonen samler på mat, den andre samler på våpen, og den tredje samler på tømmer, og så må du bruke det på helt forskjellige måter. Eksempelvis er romerne, de saboterer andre spillere, og de tar ting til seg selv. Det er liksom deres greie. Japanere, de vil også ha mye mat og sånt nå, men de tar også fra andre spillere fordeler som de har, og så kan de ødelegge ting i tillegg. Egyptere, de samler på gull, og forhandler med gull selvfølgelig, men de kan også skade. Veldig mye interaksjoner i spillet her, og du merker fort at dette er et ordentlig sivilisasjonsbyggespill, men det er kun kort. Nå er det min tur, så må jeg gjøre én ting bare, og ha flere ting å velge mellom. Jeg kan sende ut folk til å gjøre en handling, jeg kan sende ut folk for å få tilbake ressurser, jeg kan bygge en bygning, eller kan rasere en bygning, eller jeg kan angripe en motstander sin bygning. Og jeg kan bare gjøre én ting, og så må jeg vente til det er min tur igjen. Og frem til det blir min tur, så kan veldig mye forandre seg, for det spillet handler veldig mye om sabotasje og interaksjon, så jeg har ikke full kontroll på det jeg gjør. Så hvis jeg har lyst til å bygge etter de byggene her nå, så må jeg betale kostnaden som står opp til venstre, eller jeg kan få poengene her. Så hvilken type kort du har, spiller veldig mye rolle på hva du kan gjøre, men du må optimalisere sånn at du får de kortene du vil ha, og ha de ressursene du trenger for å kunne gjøre det du vil. Så jeg har lyst til å bygge den her da. Det koster én stein, og jeg må rasere et annet hus. Jeg har ingen stein. Det kan jeg gjøre, det er enten å bruke gull som stein, eller jeg kan sende ut to arbeidere for å hente en stein. Men hvis jeg gjør dette, så må jeg vente til det er min tur igjen, og det kan godt være at situasjonen har endret seg. Men akkurat nå bruker jeg bare gull her, for å bygge denne. Og her ser du på veien hvordan den skal bygges. Den skal bygges nederst i riket mitt, ellers så har vi sånn kryss som er midten, ellers så har vi sånn her som er toppen som ikke er noen vei oppover. Så de danner da et bilde av imperiet ditt. Nå bygger denne, og så må jeg rasere et hus allerede har. Da velger jeg som regel et vanlig kort, som ikke er verdt så mye poeng. Så nå har jeg bygget denne, og nå har jeg tilgang til en action, eller handling, som ingen andre spiller har tilgang til. I tillegg så får jeg litt bonus for å bygge det. Så, ninjaer. Du ser jo grafikken her, og utrolig lik Settlers 3-spillet. Til og med den grove kanten rundt her, som det er i spillet også. Da jeg først så spillet her, så tenkte jeg, wow, dette her må jeg ha. Men så noe mer. Det er ikke på fremsiden her. Men jeg så på baksiden, så står det at dette er et 51st State-spill. 51st State, det er et spill som jeg liker veldig godt. Problemet med spillet der, det var tematikken. Det er en sånn post-apokalyptisk verden med masse små ikonografi, så det var veldig vanskelig å få det på bordet og få spilt det. Jeg klarte ikke å lokke noen til å se på det engang nesten. Og jeg snakket litt med designeren selv, altså Ignacy Cevicek. Han sa også at det var veldig vanskelig å få demonstrert spillet, fordi tematikken var så spesiell, og det var mye rot på en gang. Så det her, det er en forenkling av 51st State, og den funker veldig bra. De har fjernet en del elementer, som kanskje var litt kompliserte, men det vil komme tilbake i form av utvidelser. Så kjøper du grunnspillet, så får du de mest elementære reglene, og det er ikke vanskelig å komme inn i, men etter hvert som du blir vant til det, så kan du velge å kjøpe utvidelser, hvis du vil. Det er ingen tvang til å gjøre det heller. Det som nå er det fire fraksjoner, eller nasjoner du kan velge mellom, og det vil komme en til i alle fall. Så, Imperial Settlers, det er en topp anbefaling for meg. Jeg har spilt det mange, mange ganger. Også alene funker veldig bra. Spesielt så kan du laste ned en sånn kampanjemodus, hvor du får bonuser underveis som fører videre til neste spill, og andre ting. Så, sjekk det ut, absolutt verdt det.